litt til. Litt til. Der, så legg det over. Ja. Du må bare ræve og dette ned når du kommer rundt nå igjen. Ja, ta den litt tilbake igjen. Ja. Ja, nå kommer han mye opp. Han kommer til å dette ned særlig der. Jeg tror du må litt bak igjen, så blir det så jævla høyt fall. Da tar du døra på nytt. Ja. Jeg er litt usikker på hvor høyt det fallet der blir. Vent litt. Bare ta det så sakte som faen. Det kan hende at du kommer det fram på den spissen som tok døra di. Jep. Perfekt. Rett litt opp. Rett litt opp. Jep. Og så inn igjen. Nice.